Den britiske turisten Amelia Bambridge er funnet død på havet, mer enn 30 mil fra hvor hun først ble meldt savnet. Det melder Sky News. 21-åringen ble meldt savnet 24. oktober, mens hun var på ferie på Koorong-øya i Kambodsja. Politiet har mistenkt at Bambridge druknet, og har de siste dagene foretatt søk i havet. Hva?